lørdag, og i dag er det 14. desember. Åh, shit, det er 14. desember. Jeg har tatt på meg den andre julepysjen jeg har. Pysjen jeg har er egentlig klar til å lage meg frokost. Klokka er snart 12, men det er fordi jeg sov ut i dag, og så lå jeg en time i senga, så jeg våknet klokka 11 da. Fordi jeg vet ikke, jeg har vært så sliten. Og jeg sovna jo med en gang jeg kom hjem i går. Fordi jeg hadde kjørt pappa, jeg hentet pappa på fest, og kjørte han hjem, og så kjørt til Tønsberg, så betyr at det var en veldig omvei, for det var frem og tilbake. I hvert fall, i dag har jeg planen å dusje, for nå har jeg ikke dusjet dette året her siden tirsdag. Altså, så sykt, jeg vet. Men det er ikke fett. Det er bare begynner å bli irriterende og flukte nå. Så jeg skal få dusje etterpå. Men nå skal jeg lage meg brødskiver. Det er så deilig, for jeg har så mye digg mat i kjøleskapet nå. Jeg vet jeg ikke skal putte bananer i kjøleskapet. Unnskyld. Det er liksom kremost, kyllingfilet på brødskiva. Dette er min favorittsaltpølse. Jeg har vegetarpålegg under der, og tomater, avokado, kjøttboller, og så er det sånne pastagreier. Altså, det er så mye digg i kjøleskapet nå at jeg vet ikke hva jeg gjør, Emma. Åh, nå har jeg nettopp lagd verdens beste iskaffe. Det er, først så legger du masse isbiter oppi, så koker du og lager kaffen for seg selv, så heller du oppi havremelk i kaffe. Det er veldig viktig at det heter havremelk i kaffe. Og så kaffen, og så... Fy faen, den er god, ass. Jeg har ikke drukket iskaffe på evighet nå. For jeg har prøvd å holde meg under koffeien. For å se om tennene mine blir hvite igjen. Men, tok det så mye å si, jeg. Åh, det var så digg. Fy faen. Heisann. Nå kommer jeg innom for å lage et lite innslag her for dere. Så, nå er det ekstremt. Rent nærme jul, og hvis ikke dere vet hva dere skal kjøpe enda, eller hva som helst, så har jeg i hvert fall et tilbud til dere akkurat nå, og det er Danny Wellington. Hvis dere følger meg på Instagram, så har dere sett at jeg har delt her på Instagram også, men jeg tenkte bare først å si det at det er så mange som spør hvor de her ringene er fra, disse to her, og begge disse er fra Daniel Wellington. Og jeg skal vise dere nå to ting jeg har bestilt nå nylig fra Daniel Wellington. Daniel Wellington, Daniel Wellington, Daniel Wellington. Så tilbudet er så enkelt som at hvis dere kjøper to produkter, så får det 20% avslag. Eller dere kan jo også kjøpe mer enn to produkter, men i hvert fall over to produkter, så får det 20% avslag på produktene. Og hvis dere vil ha 15% avslag mer, så kan dere bruke koden min Olsen, og da får dere 15% avslag ekstra. Som betyr billig. Og jeg har bestilt meg to ting fra Daniel Wellington her. Og altså, la oss bare snakke om pakningen først. Den er så fin. Det er liksom juleinnpakning, eller utpakning. Hvordan sier man det? Julepakning i hvert fall. Den ser sånn her ut med sløyf, og det gir meg bare en veldig fin sånn vibe. Ser så klint ut. Så inni her. Jeg har åpnet det, altså jeg bare ville pakke det inn igjen for å vise dere. Så har vi en superfin hvit klokke, og det her er, jeg tror det er den minste størrelsen. Så den ser egentlig bare sånn her ut, superfin, og jeg foretrekker store og små klokker, men jeg har ikke så veldig mange små klokker. Jeg har veldig mange klokker fra Daniel Wellington som er store og mellomstore, men akkurat denne størrelsen her, den er i hvert fall en av de minste. Tenkte jeg at det var veldig fint, og den har rosegullete taljer, og så er den hvit, noe som jeg synes er sykt fin, matcher ringene jeg har på. Altså, de ringene her er bestilt tidligere. Og så har jeg oppi denne lille fancy greia her, så har jeg en ring til. Og denne ringen her har rosa detaljer. Den passer her. Jeg kan også kanskje bruke den på lillefingeren, for den henger på. Og jeg synes i hvert fall de ringene fra Daniel Wellington er sykt fine og enkle, og ser veldig classy ut. Og i hvert fall når man har tatt og pæret dem med to, så synes jeg det blir veldig fint. Jeg vet ikke, jeg bruker det hver dag. Jeg synes bare det er veldig slik og pent. Så hvis dere er interessert i å bestille noen klokker fra Daniel Wellington, eller gi bort i gave, altså jeg har gitt bort til farmor og mamma tidligere liksom, men så må dere benytte dere av rabattkodene som jeg sa i stad, og min rabattkode Olsen, så får det 15% ekstra avslag. Og så tenker jeg vi egentlig bare fortsetter med videoen. Nå hadde jeg tenkt å dusje da. Oi, thank you. Etter fem slappe dager uten hårvask. Så se da, det ser jo ikke så ille ut, gjør det det? Kunne vært mye verre. Nå er det på tide, ass. Det begynner å bli floket her. Og det trenger en vask. Ja, begynner å bli litt fett bak her også. Nå er det på tide, så... Folk er sånn, æsj, det er ekkelt at du ikke dusjer rart på fem dager. Men det er sånn, nei, det er ikke det. Så lenge du har tørr sjampo, så burde det ikke være noen problem. Altså, stakkars håret ditt som blir vasket en gang om dagen, tenker jeg. Burn! Burn your fucking hair, ja!
hungry, man. They just see what they kill. Hey, hey. But I keep the stick and I'm fine. I admit a nigga in life is fucking with me. Say that you should go run for president. Look what God did. Took a time with me. Got a red and white hole like a pepper. I fucked up the rap game, you need not. She got a tattoo and you need not. We about to form a little group and you need not. We found ourselves in the Bahamas. School by Google said deep and long. En tur til Julie, for hun hjemme. Hun har vært i Oslo nesten hele uka hos kjæresten sin, på eksamen og ting som jeg ikke gjør. Hashtag not studying, hashtag living my life, hashtag trying to survive. Så nå skal jeg dra til hun, og så etter det skal jeg spise middag hos mamma og pappa, taco. Jeg har jo liksom ikke noen planer for helgen, så jeg synes det egentlig bare er like greit å dra hjem til mamma og pappa da, og bare for gratis mat. Jeg sier gratis mat hele tiden, men problemet er det at jeg ikke orker å lage mat. Det er det som er litt problemet nå. Ikke det at, ja, men det er gratis mat. Det er deilig, ikke sant? Heng med, følg med. Og jeg krøllet bare håret litt, eller jeg krøllet det ikke, men jeg liksom bøyde håret. Sånn at, det gjør liksom sånn at extensionen er blandet litt bedre inn i mitt hår. Og siden jeg har så langt hår nå, så kan det, altså når jeg har fønet det, så blir det så stort og sånt. Så når jeg har tid og når jeg har lyst, så gjør jeg litt sånn her. Og det er en veldig enkel måte, så hvis dere følte med på hva jeg gjorde, det jeg gjorde var egentlig bare det å ta rettetang av bøyen, sånn at håret blir sånn her. Ja, det er vanskelig å forklare, men nå kjører vi! Hei! Hei! Rotten! Åh, oh, hei, snuppelura! Rotten! Nei. Han bruker ikke kattluka. Kattluka, hva er det? Vil han bare oppmerksomhet? Nei, kattluka. Det lukter litt dritt av... Det lukter ørevoksa da. Hører rykter om at hun sier også dress. Hva er det som skjer her? Hva er det som skjer? Har han kledd på seg? Ser ikke å filme da. Jo. Selvfølgelig må jeg det. Se på han her da. Er det noen som vil ha han eller? Jeg vil ikke ha han mer. Damer, kom og bjuda på. Ta følge med hans, Ivar. Bjuda på! Bjuda på, nu skjer. Han er den perfekte pojkvenn. Nå kom pappa ut at vi skulle spille brettspill. Skal du være med, mamma? Skal du være med og spille brettspill? Nei. Pensum! Pappa, du vet at du dealer med en rimelig dum. Du er jævla smart, da. Jeg er smart sosialt, liker jeg å si. Ikke. Ja, kanskje ikke til gutter, da, men... Som du ser, så er dette helt nytt, ja. Det er jo forskjellig... Kan vi ta barne-edition? Nei. Skal jeg gå hvem vei jeg vil? Sikkert. I hvilken landsdel finner vi 9 av de 10 største øyene i Norge? Landsdel? Ja. Troms. Troms er ikke en landsdel, da. Hva er landsdel, da? Vestfold og Østfold, da. Nordland? Nord-Norge? Ja, riktig. Hæ? Oi, da får jeg en sånn julen, da. Ja.
Nei, du må jo flytte nå. Jeg har flyttet den to der. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hvor mange liter er 1 desimeter i tredje? 1000, var det greit. 1 desimeter i tredje? 1 desimeter, ja, 100. I tredje? I tredje, ja. Det er kubikk, ikke det? Det er... Nei, det er SEM, da. DM. Desimeter, centimeter, desimeter. 10.000 liter. Er det ditt svar? Ja. 1 liter. Å, fy faen, er det mulig. Det her skal ikke legges ut, altså, for å si det sånn. Jeg må låne brillene til mamma. Jeg ser ikke. Nå skal jeg hjem fra Femmen. Jeg synes det er hyggelig å dra hjem, fordi sagt, så er det ikke så mange venner igjen i Tønsberg, og så er det bare hyggelig å slappe av, koble av, og få gredd i snart. Eller. Så nå er klokka litt over 12. Jeg skal kjøre hjem til Tønsberg. Så da ses vi egentlig når jeg er hjemme. Så nå har jeg kommet hjem, og klokka er snart 1. Så jeg tenker egentlig at jeg bare skal legge meg nå. Herregud, jeg skjønner ikke at dere gidder å se på det her, liksom. Jeg gjør jo egentlig ingenting, men ja, jeg skjønner jo at det er gøy å liksom se hva andre folk gjør i livet sitt og sånn. Men når det er så lite spennende jeg gjør, så forstår jeg ikke helt, men... Bare tusen, tusen takk til alle dere som følger med og gir meg skryt og kommentarer og hyper meg opp hver dag. Jeg setter så stor pris på det, og de øynene her trenger søvn. God natt, hei da, ses i morgen.